Ja da, da var det en ny tur. Dette her kan bli litt spennende da. I dag er det gutter på tur. Det vil si at det er jeg og min eldste sønn. Og det er for så vidt ikke noe nytt jeg og han vi har dratt på tur før. Vi er overnattingsturer og greier. Det er to forskjeller. En, vi har ikke dratt på overnattingstur med hengekøye før med jeg og han. Både jeg og han, samtidig. Og to, siste gang jeg og han dro på tur, så hadde jeg kommet med en tenåring. Dette kan bli... Hva skal det bety? Ja. Tenåringsfedre forstår. Ja, hva sier vi om forholdet tatt her? Ja, har du sagt det? Ja, seletøy på plass der borte. Seletøy på plass her, ja. Da er det bare å få opp selve hengekøya som har havnet på baken. Nei, som sagt, jeg er nesten litt misunnelig på dette her. Opplegget hans. Jeg har en helt enkel hengekøye, så må jeg da... Selfie-stangen min går med den, altså. Jeg har en sånn helt enkel hengekøye, så må jeg ha myggnetting utenom, og så må jeg ha tarp utenom der igjen. Og det er jo ikke noe sånt, det er ikke stress, men... Jeg må gjennom at det er ganske stas der han har fått det. Jeg er veldig glad for at han har fått det så enkelt opplegg. Veldig takknemlig for at jeg fikk nevne det også forleden. Da er det tarp og myggnetting og alt i ett sett. Så det er kongela. Så det, ja, det står på ønskelista mi. Det er ikke bare abonnentantallet begynner å nærme seg 40 for min del. Ja da, nærmer meg 40 jeg også. Guttungen er 16 og holder på med overkjøring. Det er ikke til å tro. Det er ikke gøy. Og når han er så gammel, så betyr det at jeg også er gammel. Ja, jeg får så. Neida, den er ikke eldre enn jeg føler seg, mange som sier. Så jeg hiver meg på den. Går det bra dette her, eller? Så ler du. Ja, når værmeldingen sier at det ikke skal være regn, og så... Kanskje du helst stole på værmeldingen, det er fint. Nå måtte vi bare hive oss rundt og finne frem det vi hadde av tarp og... Som sagt, guttungen er jo heldig, han har jo et himmelig telt med seg, mens for min del så var det litt sånn... Alt er hver for seg, så jeg måtte finne frem alt jeg hadde i sånn full fart her, så... Nei, ja. Det blir vel ikke ordentlig guttetur uten litt uforutsigbarhet. Ja, her ser du grunnen til at det er alltid greit å gjøre ting klart før du drar ut på tur. Og rydde ordentlig opp etter deg når du har vært ferdig på tur. Og nå står jeg her med en himla flok av... Det er ikke det, jeg har allerede noe som er blitt sortert ut her da, som jeg skal bruke til å stramme tarpen, men... Jeg vil jo gjerne ha resten tilgjengelig også hvis jeg plutselig ser at jeg trenger det. Så nå står jeg her med en himla floka. Sier ungdommen borti her, hører jeg. Han har det jo behagelig som bare en fyr. Ja, men det er fint. Jeg skal heller prøve å unna enn det. Prøve å ikke irritere meg over det faktum at jeg skulle ønske jeg hadde hatt et like enkelt oppsett som han har. Hva for noe? Du er for komplisert. Å, det er jeg som er for komplisert, ja. Det er derfor du kjøpte det. Det er derfor du kjøpte det noe komplisert. Ja da. Som sagt, dette skal nok bli en festlig tur.
Ja, nå har jeg akkurat sendt guttungen av gårde. Guttungen og guttungen. Jeg har akkurat sendt den unge mannen av gårde for å hente vatten. Han skal hente vatten i beholder, så han selv er nødt til å koke opp. Jeg har med sånn her turmiddag. Så disse har du gjerne sett før. Real turmat, og vi skal ha kylling curry. Så det er chicken curry, så det blir forhåpentligvis veldig digg. Ja, nå er jeg tilbake til vannkilden. Det blir gjerne ikke like mye filming nå som det pleier å være, fordi hovedfokuset mitt ligger på å bruke tid med sønnen min, rett og slett. Sånn er det. Det er lett å bli opphengt i bruk av mobiltelefoner og at vi skal dokumentere alt mulig rart til sosiale medier og så videre. Til slutt så glemmer vi hvorfor vi gjør det vi gjør. Hvorfor er jeg på tur nå? Jeg er på tur for å slappe av, men jeg er også på tur for å bruke tid sammen med min eldste sønn, som er på vei til å bli mann. Nå er det ikke noe å lure på det. Og jeg merker at jeg har ikke brukt så mye tid med han som jeg skulle ønske jeg hadde gjort. Og det er ikke noe som jeg har lyst til å sitte og tenke når han har flyttet ut, så jeg skulle brukt mer tid med han. Nei. Den tiden her, den får vi ikke tilbake igjen. Så nå, forleden så var jeg avgår og fisket sammen med Markus, min mellomste. Og så har jeg nå da lovet min datter at jeg og hun skal ta en tur snart. Og så skal jeg og min fru ta en tur snart. Og jeg og min fru. Ikke min fru og ikke madammen. Det høres skammelt ut, sier hun. Jeg må faktisk si meg enig i det. Kjære vene. Det høres ut som en gammel gubbe som står og snakker om kona sier. Jeg og Anette, vi har snakket om at vi skal ta hele familien med på hengekøyetur i løpet av sommeren. Siden det er jo litt sånn avgrenset nå i disse tidene, hvor langt den kan dra og så videre. Så ja, jeg har mine meninger om det, men jeg har faktisk ikke tenkt å bruke masse tid og energi på å sutre og klage på det. Vi gjør det vi kan ut av det. Jeg har alltid gjort det beste ut av situasjonen. Så ja, nå får vi se hvordan det går og lager seg middag. Fant du det du lette etter? Nope. Nei. Det er ikke bare enkelt, du. Ikke det er du. Ja. Da er vi altså havnet i køyen, og nå vurderer vi hvorvidt vi skal ha litt grann mer lydboktid før vi avslutter. Vi har i hvert fall hatt plenty med dårlige vitser for å sette stemningen for en særdeles interessant natt, for å si det sånn. Kjære tid. Jeg håper at tarpen over meg her faktisk kommer til å dekke meg hvis det blir regn i natt. Ja, vi satser på det. Hva sier du, Arim? Er vi klar for å avslutte kvelden? Kanskje. Det er et vanskelig spørsmål, så jeg trenger litt tid på å tenke på. Ja, han trenger litt tid til å tenke på det. Ja, han skal heller få den tiden. For han skal få all den tiden han trenger. We got all the time in the world. Bum, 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 bum. Good night.